Jeg så henne igjen I dag. Hun kom gående på majorstuen med en slitt brun sekk. Skam det eneste ordet som faller meg inn. Skam. Det var 20 år siden sist jeg hadde sett henne. Kjenner du meg igjen? Nei, tror du det?
Ja, jeg får de fagene på gata. Du må vaske da. Du må ta feil. Jeg har aldri vasket. Nei, det gjør jeg ikke. Jeg husker deg. Jeg har fått de fagene på gata. Du tar feil om en annen. Jeg har aldri vasket trappen.